Får man sätta på såna on channel för norsk. Norska retards. Ich red like. Chatter hooker. Ich so. Nej. Nej, jag ska get fan. Fem så tror jag. Jag har en, jag har en. Jump on! Dios, Dios! Jag träff det, jag träff det! Oj, helvete! What the fuck? Kan ikke vi ete friendly minions lenger? La. Denne lantern baiter jo oss. Ja, alle bare. Åh! Åh! Hvor er det tatt du meg bak i dag, da? Jeg vet ikke, har du kjent i sted også? Nei, faen! Jeg sto helt bak, altså. Jeg vet da. Jeg gikk gjennom tre stykker. What? Welcome to the show. Nei! Du hukket bort da. Faen! Fløg i alle veier her. Vi går til å drepe deg, kom igjen. Er du gal? God plan. Du går først. Du går inn i tørret først, ja. Det skal du foreslå. Fuck off! Faen, så er det... Fuck off! Fått den sangen... Nei, men... Ja, jeg går i! ...på den sangen. Ok, det er jo ikke så mye skade her nå. Ellervis. Fuck off! Det er så gøy den lyden. Skal på artig, jeg. Ja. Nå er du ferdig. Oh, nice! Han og deg. Kuls, hva er det for noe? Det er noe jeg ikke får. Helvete for dem er ditt. Boom! Nei! Han var close. Jeg har en, jeg har en. Jeg vet ikke om jeg tar å gå inn på den her også. Bra jobbet! Moral support. Den gang du går inn. Jeg har en! Masi, man! Beiter jeg så jævlig! Nice! Hello! Nei! Nei! Hva faen? Denne jævla slow-mo-castingen på denne forbannede ulten din. Hva er det spennende? Du sa bare, jeg overlever, jeg overlever. Nei, jeg dø. Du ser bare som pitteliten grønn som er skyld, så bare I'm coming for you. Åh, merker den da. Nowhere to hide. The poison. I tried. Why no support? Why no support? Me not like to be support. When I go in, you follow, right? No, no, no. Sacrifice. Nothing. Så han har brukt sånn nesten et par ganger. Løp! Kan ikke jeg få et av deg? Jeg står i ro, Stian. Ja, det er greit. Jeg står i ro. Hege gottis. Kom igjen, alle tre. Sure. Ja, du hukka de der på en, altså. Alle på lang rekke. Nei! Ja! Hva faen? Du har det, du, ja. Jeg gjør det. Tenk. Kommer det aldri igjen. Gjør noe fornuftig. Jeg prøver! Nice! Skjøtt! Skjøtt! Jævla troll, altså. Ikke spis meg! Nei! Ja! Nei!
Jeg spiste feil. Woo! Kom, Stian! Nei! Oi. Jeg har så jævlig med mana og sånt. What? Nice. Ocarina. Mad life. Confirmed. Jeg liker at kjører her. Elsker. Oi, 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 oi. Jeg bare elsker det, altså. Hva i helvete for det? Faen, så creepy. Det kalles sånne... Pedofil, faen. Er du en fra? Jeg tror jeg løper litt, da. Ja, grisen. Faen, eller? Jeg går inn og redder deg. Kan jeg få en lantern, eller? Gå ta lantern, da! Kom igjen, når du har dette. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Oi. Ai, helvete, det går ondt. Hva faen, 1016? Flux. Åh, oh, fuck off. Spist meg på ett tygg. Han var svolten. Nei, nei, nei! Redd oss, lantern. Gå oppi her og dø, sånn at jeg får gå og kjøpe. Vart nå, vart nå, vart nå, det kjem, det kjem. Det var en massiv dildo som kom flygene. Jeg bare elsker det, altså.